Nå skal jeg vise deg hvordan du setter inn en film i PowerPoint. Og det første jeg skal vise er en film som allerede ligger på harddisken på datamaskinen min. Jeg går på skillekortet «Sett inn», og så går jeg ganske langt bort til høyre. Der er det et valg som heter «Video», og jeg trykker på «Video», og da får jeg velge mellom å ta en video fra internett eller en video fra PC-en min. Jeg velger det siste. Trykker på den. Så blar jeg meg fram til den mappen jeg ønsker å hente en film fra, og nå skal jeg hente en film som heter remmen.mpeg4, som er et videoformat. Kanskje det mest hendige videoformatet. Og så trykker jeg på «Sett inn». Legg merke til nå, oppe på toppen, vi var tidligere på «Sett inn»-fanen, nå har vi kommet på «Videoverktøy»-fanen, som har, i tillegg har to underfaner, en for format og en for avspilling. Her på format så kan vi justere litt farger og utseende og sånne ting. Vi kan lage rammer hvis vi måtte ønske det og så videre. Jeg velger å ikke gjøre det i denne omgang, men det finnes altså mange løsninger her for hvordan du velger å ramme inn eventuelt filmen din. Jeg velger i stedet for å gå tilbake her, og så går jeg i stedet på denne siden som heter avspilling. På denne måten. Her er det et par viktige ting. Når skal filmen starte? Skal den starte automatisk når du kommer frem til lysbildet, i det du åpner lysbildet, eller skal du trykke på skjermen for å starte filmen? Personlig så liker jeg at man går inn, der står det ved klikk, og så gjør jeg om den til automatisk. Så det lysbildet åpner seg, så starter filmen automatisk. Og jeg pleier også å gå inn og hake av dette valget her, som heter spill av i full skjerm, slik at den dekker hele skjermbildet. La oss se hvordan dette blir seende ut når vi går på presentasjonen. Og der blir filmen spilt av i full størrelse. Hvis du skulle ønske å for eksempel et visst sted i filmen der du ville at du skulle begynne, så kan du gå inn i filmen, trykke pause der du vil være, og så kan du gå inn og legge til et bokmerke. Og da kan du trykke deg fram til det stedet i filmen, slik at du ser hvor du skal begynne igjen. Du har også muligheten til å gjøre en annen ting. Du kan klippe vekk ting du eventuelt ikke ønsker å ha med filmen. Så hvis de første 3-4 sekundene ikke skal være med, så kan jeg gå opp på dette valget som heter «Beskjær video». Og så kan jeg dra den grønne til venstre innover i filmen. Og det er da, i det øyeblikket vi begynner å treffe høyskolebygget, det er der vi vil at filmen skal begynne. Og tilsvarende kan jeg gjøre på slutten. Og da trykker jeg eventuelt OK hvis jeg er fornøyd med å starte etter 4 sekunder i filmen. Og da sier jeg OK. Og når jeg går på visning neste gang, så vil vi se at filmen blir mye kortere. Og det var bare den siste halvdelen av filmen. Så skal jeg til slutt også vise hvordan man setter inn en film fra internett. Og da går jeg på skillekort «Sett inn» og går igjen på video, men denne gangen velger jeg video på internett. Her får du opp tre valg i denne skjermen som kommer opp. Den første er fra en SharePoint-server. Den skal vi ikke gå så mye gjennom nå. Det andre er fra YouTube, og da er det rett og slett at man søker seg fram på YouTube. Jeg prøver nå på samskriving, som jeg vet jeg har laget en video på. Så trykker jeg Enter for å søke. Og her finner jeg filmen. Da trykker jeg på den, og så velger jeg «Sett inn». Du må være ganske nøye med å søke fram hvis du skal finne akkurat den filmen du er ute etter. Da kommer filmen inn, og den er sånn at den må da dras større eventuelt hvis du ønsker å vise filmen i filmskjermsvisning. Mens jeg viste i stad at andre filmer starter automatisk, så kan det se ut som det også skjer her, automatisk og fullskjerm, men denne funksjonen funker ikke på videoer fra internett. En siste løsning hvis du ikke skulle finne filmen du leter etter. Da går du igjen på «Sett inn», du går på «Video» og fra «Video på internett», og så må du bruke noe som heter «Innbygging kode». Det er kanskje litt vanskeligere, men jeg har gått ut på internett, funnet den samme videoen, gå inn på den som heter «Del», trykke på den, og da står den vanligvis på en nettadresse. Hvis jeg går på der det står «Innbygg», så kan jeg kopiere den rammen, Ctrl-C,
Da har jeg kopiert det som kalles for en iframe, eller innbyggingsramme. Går tilbake til PowerPoint, velger å lime inn med Ctrl-V den iframen, og så trykker jeg på pila her, eller Enter. Så tar det litt tid, for nå må denne iverksettes, og du må ofte også dobbeltklikke på denne ramma før den lastes inn, og det tar som sagt litt tid. Og til slutt så vil jeg vise at det alltid lønner seg å gå på dette hjulet her nede, så man trykker på den, og så går man inn, og så velger man kvalitet, og så anbefaler jeg å velge den høyeste kvaliteten, HD-kvalitet, hvis mulig.